Vi kunne ikke ønske oss et bedre vær for denne høytidlige rammen av åpningen av Finnmarksløpet 2010. Det er for 30. gang at hundekjørerne kjører ut og deltar i Finnmarksløpet. Altså, vi arrangeres dette året for 30. gang. I 1981 var det 3 kjørere som startet ut fra Strand Camping og kjørte over til Karasjok. Da ser vi kortesjen med Hans Kongelige Høyhet, kronprins Håkon, Magnus ankommer Markveien, og de er på tur opp til arenaen. Mine damer og herrer, Hans Kongelige Høyhet, kronprins Håkon, Magnus. Fylkesmann, ordfører, kjære hundekjøringsvenner. Hei alle sammen. Jeg skulle hilse masse fra kronprinsessen og si at hun er veldig lei seg for at ikke hun kunne være her i dag. Det var egentlig hun som skulle være her. Hun hadde gledet seg veldig, og så hadde hun planlagt å øve seg sånn at hun kunne kjøre litt med hundespann hun også. Men i og med at hun fikk litt problemer med nakken, så ble det jeg som fikk muligheten til å komme hit, og det er jo jeg veldig glad for. Jeg håper at vær og føre, som byr på akkurat passe utfordringer og uforglemmelige dager, og med dette så erklærer det 30. Finnmarksløpet for åpnet. God tur og lykke til! Yeah!